Det gikk veldig bra egentlig i andre omgang. Jeg kom inn på en i andre tid, og starten var veldig dårlig. Jeg kom ut nest sist og la meg inn bak Sverre og bremste meg inn etter langsida og var i Sverre litt før inngangen. Han ble litt stresset og gikk opp på en kurv, så gikk opp på 2 hjul og måtte styre bilen ut. Jeg passerte han og kom i målsnummer, så vant tid, og det holdt jeg i andre tid i andre omgang. Får ut resultatlista, og jeg står som nummer 2. Vi videre kalt opp til dommeren, og juryen besluttet at jeg kjørte Sverre av banen. Jeg får 15 sekunder tillegg, noe som aldri skjedd i rallycross-historien. Enten du diska, eller vil du stå på den plasseringen du har. Jeg synes det gutta som der oppe i juryen, de har ikke baller nok. Enten kan de ta avgjørelsen på at du diska, eller så kan du stå på den lista. Jeg var ikke enig i dette her, og det hjalp ikke. Jeg hadde ikke appellere mot det. 5 minutter etterpå så kjører Andreas Eriksen klokkereint i Liam Durrani fra England og kjører han tvert av banen. Han får ikke tilstak engang. Så det er noe kameraderi i juryen, og det er sånn som ikke er holdbart. Det gjør at det ikke er motiverende for å holde på.